Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes. Og i dag så har vi fått med oss Frank Løke nok en gang. Og for dere som ikke vet hvem Frank Løke er, så har han faktisk vært med på podcasten vår en gang tidligere. Han var en av verdens beste håndballspillere en gang i tida. Men de fleste avisoverskriftene kom vel egentlig ikke på grunn av spillet hans på banen. Men det var vel mer på grunn av ting han gjorde utenfor banen i forskjellige turneringer rundt omkring i verden. Han har jo blant annet vært arrestert i 4 forskjellige land på grunn av han rett og slett har festet for hardt etter at han er ferdig med kampene sine. Men allikevel, Frank er en utrolig utøver. Han er for tida med på sykt mange race og triathloner og sykkelritt og løperitt og alt som er. Han er i knallform og han er med oss her i studio i dag i en times tid. Frank ble jo også kastet ut av TV-programmet Skal vi danse for en tid tilbake, etter at han dukket opp i beste sendetid i en Borat-drakt. Ja, i en Borat-drakt. Men jeg er egentlig ikke så sjokka over at Frank stiller i en Borat-drakt på TV, for han har jo syklet lange ritt tidligere med Borat-drakt og fått store frostskader på ræva og hele pakka. Men i denne episoden her så skal vi snakke litt om Mount Everest, for Frank Løke han har nylig vært 3 uker i Mount Everest, eller gjorde et forsøk på å nå toppen. Han kom 5800 meter opp, og der måtte han gi seg, og litt av grunnen til hvorfor han måtte gi seg skal dere få høre om noen få strakser, men først så må dere dessverre som vanlig slite dere gjennom våre sponsorer. Og vi skal gjøre det litt kort denne gangen her, siden jeg sitter her alene. Det er litt sånn kjipt å sitte her alene. Aron kunne ikke være her i dag. Så jeg får ta hele jobben alene, og da begynner vi rett og slett med ukens Patreon. Og ukens Patreon er Olaf Lund! Yes! Olaf Lund, vi fant veldig lite informasjon på Olaf Lund. Han er vel en av de få patreonsa vi har hatt som jeg ikke har klart å finne på Facebook. Men uansett, du er ukens patreon, og du er en knallkar, Olaf. Vi digger deg av hele vårt hjerte. Og jeg tror jeg snakker for alle de 70 000 medlemmene i mannegruppa når jeg sier dette her. Du er den råeste duden i mannegruppa og i hele Norge, og egentlig i hele verden denne uka her. Ukens patreon, yes! Og hvis dere andre som hører på nå kunne tenkt dere å bli ukens Patreon, så gå inn på patreon.com/mannegruppa8r, og der kan du være med og bidra med 15 kroner eller et eller annet sånt nå hvis du vil. Og da kan du støtte Mannegruppa 8r podcast-prosjektet videre til å nå store høyder. Vi vil bli størst, vi er allerede best. Så kom igjen, stikk inn på patreon.com/mannegruppa8r. Der ligger det også bilder av innspillinger og så videre fra hver eneste podcast-episode. Så hvis du vil se hva vi driver med bak kulissen her, så gå på patreon.com/mannegruppa8r. Og da var den ut av verden. Så da beveger vi oss videre til et par nye sponsorer faktisk. Og første sponsor ute er Ventertech. Og Ventertech, de driver med alt innen boligventilasjon. Og de er helt klart best i landet på det. De er best på både næring og boligventilasjon. Det vil si om du har en bedrift som har et dårlig ventilasjonssystem, eller om du trenger det privat, så kan de hjelpe deg å fikse det. De leverer på hele Østlandet, og de driver med ventilasjonsmontering i alle typer varianter. De driver også selvfølgelig med rens av kanaler og kanalsystemer. De har service og vedlikehold på alle typer anlegg, så hvis du driver på et sted hvor det er et gammelt, slitent anlegg som kanskje trenger en rens, så er dette her helt klart firma du bør ta kontakt med. De har også utviklet sin egen effektive rensemetode og bruker sitt eget utstyr, og gutta har avdelinger i Oslo, på Harestua og Gjøvik, og de kan også lage tidsbestemte serviceavtaler slik at du får faste intervaller og kan passe på at anlegget på bygget er tipptopp til enhver tid. De har eget verksted også, faktisk, til reparasjon av forskjellige anlegg. Så hvis det er sånn at de må ta med seg noen deler for å ordne det, så tar de det med seg, fikser det, kommer ut der igjen, og så monterer det på nytt. De har også videoinspeksjon av kanalsystemer. Så hvis du mistenker at noe er tett hos deg,
enten privat i ditt ventilasjonsanlegg eller på jobben hvor du har et ventilasjonsanlegg, så går de inn med kameraer, og så kan de se om det ligger en dev grevling eller et eller annet i ventilasjonssystemet ditt. Man vet jo aldri, det kan jo komme fugler og alt mulig rart inn der. Det kommer jo selvfølgelig mye støv også med åra. Og å ha et dårlig ventilasjonsanlegg, det finnes ikke noe mindre motiverende på en arbeidsplass å kjenne at det dårlig luft, og at du bare rett og slett har lyst til å stikke hjem etter en time på jobben. Så dette her kan gjøre underverker, både hjemme og på jobb, så jeg vil anbefale å gå inn på nettbutikken til gutta, ventertech.no. De har også en egen nettbutikk der for salg av filter og andre ting som du kan trenge i forbindelse med ventilasjonssystemet ditt. De driver også med etterisolasjon av anlegg. Så hvis du har noe gammelt som trenger å isolere rundt, da, enten for å dempe støy eller for å dempe varmeutvikling eller noe sånt noe fra anlegget ditt, så fikser de det. De driver også med utbytting av ULV og andre loftvifter. Så hvis du har noe sånt noe som trenger en utskifting, så ta kontakt med Ventertech, som er vår nye sponsor denne uka her. Og dette her er selvfølgelig også en medlem, eller et medlem av mannegruppa Ottar. Så uansett om du har et ventilasjonsanlegg eller ikke, så syns jeg du skal gå inn på Ventertech på Facebook og gi gutta en like. Vi må backe hverandre litt her på mannegruppa. Vi er menn, og vi er jo litt sånn utsatt gruppe når vi er på mannegruppa Ottar, som er litt uglesett. Så gå inn på ventertech.no, titt på sidene deres, gå på Facebook-sidene deres, gi gutta en like. Det er fortjent. Og du kan også nevne når du bestiller service eller vedlikehold fra dem, at du er medlem av mannegruppa Ottar. Og da vil det selvfølgelig bli en litt grann bedre pris, for vi gutta, vi står sammen. Alltid. Og da begynner jeg nesten å bli andpusten her. Det var så veldig mye informasjon, men det er jo et dritfett firma. Men vi beveger oss videre til neste nye sponsor denne uka her, som er personligegaver.no. Bare la den synke litt inn. personligegaver.no. Altså, her snakker vi gaver til babyer, til barn, til mor, til far, til besteforeldre, til venner, til kjærester, til tanter, til onkler, eller til ansatte, eller hva som helst. Vi snakker personlige gaver. Altså, hvis det er noen du vil gi en slags diplom, for eksempel, eller et eller annet, da, la oss si at du har en mamma da i huset som har kanskje stått på litt ekstra noen måneder, og du føler kanskje at trenger litt oppmerksomhet, da går du inn på personliggaver.no, og så lager du sånn litt fagbrev, ikke sant, som er helt likt som et ordentlig fagbrev, printer ut med ramme og alt mulig, og der står det for eksempel verdens beste mamma. Når du leverer den da til mor i huset, så ja, det tror jeg blir veldig populært, og sleng gjerne med en bukett rose på samme slengen, og jeg skal love deg, det er en home run den kvelden der. Men de har jo gaver som for eksempel kopper, de har velværeprodukter, kremer, og så er de jo veldig store på plakater da. Og som jeg nevnte, så kan du selvfølgelig ha en personlig plakat til kona eller et eller annet for at du er flink. Du kan jo selvfølgelig ha plakater om at du selger biler da, svære, blanke, fine, fargelagte plakater, som kan være fine å henge opp for eksempel på kjøpesenteret om du skal selge en bil eller et eller annet. Du stiller jo helt klart først i køen da på det lokale kjøpesenteret om du har smakka opp den på Kiwi liksom. Du kan jo selvfølgelig også lage sånn verdens flinkeste gutt, og så slenge på barnerommet til kiden når han har rydda rommet sitt og vært flink en uke. Det er masse forskjellige sånne produkter, og de har mye tilbuder, og flere produkter kommer også, så hvis dere går inn på personligegaver.no og så tar en titt, så kan dere se hva de har, og det er absolutt å anbefale. Jeg skal jo helt klart prøve å få printa ut noen plakater til min samboer, som har vært veldig flink i det siste, og har bytta jobb, blant annet. Det er noe som hun fortjener props for. Hun har faktisk bytta til Rallarservice, som var vår tidligere hovedsponsor en lang stund, og shout-out til Rallarservice for å utvide sykt om dagen. Det er dritfett å se. Veldig stolt av dere, veldig stolt av min samboer, og veldig stolt av våre sponsorer denne uka her, våre to nye spesielt, Ventertech og personliggaver.no. Gå inn og sjekk ut begge to. Når du sjekker ut av nettbutikken på personliggaver.no, så bruk kodeord OTTAR, og da vil du få en liten reduksjon i prisen. Utenom det så er vi som vanlig sponsa av GameOn.no! Yeah, motherfucker! Og GameOn.no, de er helt klart Nordens største og beste leverandør av luft- og gassvåpen. De leverer i hele Norge, og det er sykt mye hva de har. Jeg har jo en hel haug av våpen derfra.
Altså jeg tror hvert eneste individ I min husstand, jeg har tre gutter og en veldig hardcore samboer som mannen I huset. Det ikke meg. Og vi har vært vårt våpen, og det nyeste våpenet mitt en sånn FX gasspistol. Den skyter sånn 300 meter I sekunde utgangshastighet. Den så kraftig når folk bare, hei, skyter du med gassvåpen, så sykt gøy, og når folk der, så bare ler jeg liksom. Det her snakker vi våpen som kan dele et kort I to på 300 meter. Jeg så noen gjorde det på internett, på YouTube. Der bruker de en sånn FX, og så har de et kort, og det kortet står liksom ikke mot deg. Det står på tynnsida, så at du har kanskje en halv millimeter å treffe det kortet på. Og det en kar som ligger med en sånn sniper tripod på bakken, og så skyter han det kortet på 300 meter. Jeg ble så imponert, og jeg har samme våpenet. Jeg har ikke klart å dele et kort I to på 300 meter, men jeg treffer egg og sånn på 80 meter, da, så det smasher overalt. Jeg begynte med blinker og forskjellige ting fra gameon.no. Jeg endte opp med egg og frukt og alt mulig, for det synes unga fett å skyte på, og jeg gjør dette hovedsakelig på grunn av unga. Hvis det hadde vært opp til meg, og jeg skulle vært hardest mulig, så hadde jeg skytet med bazooka et eller annet sted I Irak eller noe sånt, men siden vi bor I Norge, og jeg liker å gå I skaven, hvor det ikke helt innenfor å gå rundt med skarplada greier, så har jeg valgt å bruke gass- og luftvåpen, og vi har en hel hev fra gameon.no. Hvis du også har lyst til å prøve deg på skyting, og har lyst til å prøve deg på gass- og luftvåpen med unger inne eller et eller annet, gå på gameon.no. Mannegruppa Ottar-medlemmer får 15% avslag hvis de bruker kodeord Ottar2019 I nettbutikken. Ottar2019 I nettbutikken. Det helt rått 15%. Det blir mye om du investerer I et ganske heftig våpen, altså. Og jeg har noen ganske heftige våpen som ikke akkurat gratis. Jeg begynte med et sånn relativt rimelighet som heter Benjamin Maximus, og jeg har utvidet til noe helt monstergreier som koster skjorta bokstavlig talt. Men det rått, og jeg digger det, og jeg kommer til å fortsette med den hobbyen. Det ble veldig mye, men allikevel, gå inn og sjekk dem, gameon.no. Vi har også sponset av Drøbak Parkettsliperi, og det her jo firma til Aron. Så hvis du har lyst til å få Aron hjem til deg til å slipe gulvet, så ringer du Drøbak Parkettsliperi. De holder til på hele Østlandet, eller de leverer varene på hele Østlandet. Så de vedlikeholder parkett, de sliper parkett, de oljer parkett, terrasser, alt I treverk. Drøbak Parkettsliperi går på Facebook, sjekk dem ut, gir dem en like. Det Aron. Motherfuckers, det Aron. Ikke sant? Så må dere også gå på stoutbarber.no. Det de som trimmer mitt skjegg, og de jævlig flinke. Jeg har trimmet mange steder. Jeg ser ut som en million bucks hver gang jeg kommer ut derfra. De holder til I Tønsberg på torget. Stout Barberstue heter de. Stoutbarber.no. Det nettsida. Gå inn. De også på Facebook. Gi dem en like. Dette her mannegruppa folk, som jeg sa I stad. Vi må stå sammen. Ikke sant? We gotta fight together, motherfuckers. Faen, mye tult at jeg sitter her alene, altså. Neida, men da skal dere få høre litt mindre om våre sponsorer, og så skal dere få høre litt mer om hva Frank Løke driver på med disse dager. Han var en tur innom her I studio, og jeg treffer jo på Frank Løke overalt nå. Hver gang jeg går I butikken, hver gang jeg går på gata på 17. mai, jeg treffer Frank overalt. Vi begge fra Sandefjord. Vi jo Sandefjords store sønner, ikke sant? Så det helt naturlig at jeg måtte ha Frank inn gang nummer to, og spesielt etter at han har forsøkt å komme seg på toppen av Mount Everest. Det helt rått. Han har jo så sykt store mål. Han var jo I avisen her om dagen også, på grunn av Mount Everest-forsøket. Og alt dette skal dere få høre litt grann mer om nå, etter introen vår. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Og I dag så har vi jo med Frank Løke igjen. Yes, takk for at jeg har lov til å komme. Ja, velkommen tilbake. Du jo en busy mann om dagen da. Ja, det mye som skjer. Jeg jobber jo faktisk 8-4, normal kontorjobb, det ingen som tror det. Og I tillegg så kjører jeg mye på med idretten min, da, eller alt galskap og ting som, ekstreme ting da, ekstremsport. Ja, bare nå I helgen så har du hatt to forskjellige løp, eller?
Helgen nå så løper jeg Ekotrail 80 kilometer i Oslo, ja. Og så i dag da, så har jeg syklet 165 kilometer i Vestfold rundt. Fy faen, det er helt sjukt da. Og så skal vi ut etterpå, når vi ferdig her og snakke litt skit, så skal vi ut og løpe fra 15 kilometer. Sykt, faen, det er helt vilt. Og du er 39 år gammel nå. Jeg er 39, bare tenk dere gutter, når jeg kommer i 40-årskrisa, da smeller det virkelig, så nå Hva skal du liksom gjøre da for å toppe de tingene du gjør nå? Jeg skal, dere har alle følt med nå, dere ser at det mange liv som går tapt på Mount Everest. Neste ja. År så skal jeg faktisk opp, jeg var på basecampen det året her. Ja, det må vi jo inn i dybden litt på, tenker jeg. Ja, for at du, det er jo ikke så lenge siden du var på vei opp til Mount Everest. Ja. Når det du kom tilbake, holdt jeg på å si, det bare noen uker siden det. Et par uker siden jeg kom tilbake. Ja. Det som var litt moro der er at vi skulle jo egentlig bare gå til basecampen, ja. Fordi man måtte ha et høydesertifikat, beviset overfor skjerpene som styrer fjellet, ja. At man takler høyden før man får lov til å gå til toppen. Okay. Og jeg hadde en litt sånn cocky stil at det her er ingenting, jeg har løpet en halvannen time på 4,500 meters høyde, så løper jeg halvannen timers løpetur. Ja. Så jeg fikk lov faktisk av skjerpene å gå til toppen. Men det kostet meg 45 000 dollar, og det hadde jeg ikke. Jeg hadde to dager på å skaffe det, og det klarte jeg ikke. Nei, jeg så det var et forsøk på gang. Det var jo etter jeg, altså jeg skulle gjerne vært med og prøvd litt selv der, altså. Ja, ja. På neste tur så får vi se om vi får en liten rulling på mannegruppa. Det hadde vært fett å plante det MGO-flagget på toppen, da. Hvis mannegruppa 8 der er med, så får dere faktisk flagget på topp. Ja, tenk deg det. Mannegruppa Ottar-flagget, 8800 meter over vannet. Det hadde vært... De hadde blitt avisskriverier, tror jeg. Det hadde det. Og det kommer til å skje neste år. Jeg skal til toppen. Det blir litt mer bedre planlegging da, i forhold til jobb og jobbsituasjonen. Jeg trenger kanskje 6-7 uker fri. Ja. Og så jobber jeg med et par samarbeidspartnere nå. Og jeg håper vi kan få med TV. Vi jobber med 2 stykker, og VGTV er veldig interessert, de, å ta det. Ja. Så det, da kan det bli daglige oppdateringer fra turen, som jeg dreier med nå. Ja, bare at du har med deg VGTV. Ja. Ja, det hadde jo vært magisk. Men er det en ekstra mann dere må ha med, eller er det sånn dere filmer selv med utstyret deres, eller? Ja, det har vi ikke helt diskutert enda. De har meldt interesse, ja. For de fikk med seg måte det jeg lagde på sosiale medier underveis, og de syntes det var bra. Vi får se hva det blir til, men hvis jeg skal gå helt til toppen, så blir det vel at man må ha eget kamera med selv. Til basecamp så kan måte, nesten hver man gå. Ja, ikke sant? Men du må bare vise at du takler høyden, det er det som er problemet. Du ser jo sånn som nå Lars Monsen, jeg vet ikke hvor mye du har følt med på han, ja. Men når han er ute i Villmarka og sånn, så setter han noen ganger opp et kamera, kanskje 3 kilometer foran seg selv på en eller annen vidde, ja. Og så går han til det kamera, og hvis du skjønner, mener, da har han jo allerede gått og satt ut, og så har han gått tilbake igjen, og så har han satt på rekord, og så går han for å få de klippa. Ja. Det høres ut som en sånn Mount Everest-tur, hvis du må jobbe på den måten der, at du må liksom sette et kamera høyt opp, og så må du gå mot kamera. Altså. Jeg må gå til toppen, da, hvis du planter kamera, så må du gå tilbake. Ja, tilbake på bånden for å få den vidvinkelshotten. Alt for TV, det kommer jeg til å gjøre. Så. Ja, det hadde jeg. Men du er jo i såpass god form at du stiller jo på en måte første køen der. Da. Jeg ser ikke for meg at det er så mange utøvere på ditt kaliber som går den toppen. Da. Nei, for det som var litt moro nå, for nå fikk jeg møtte de 3 norske som var på toppen nå. De fikk jeg møte der nede nå. Jeg var sammen de 2 dager i basecamp. Ja, ja. Og da så jeg litt på formen deres, og de var jo bra, veldig bra fysisk form, og hadde det veldig bra, men jeg var enda bedre i fysisk form. Ja. I tillegg til at noen av de var småsyke, jeg var helt topp. Ja. Og de kom seg til toppen, alle 3, så da følte jeg litt på at, faen, det kunne vært meg den gangen her, ja. Men jeg manglet 45K dollar. Så, da snakker vi liksom 350.000-400.000 norske med en gang da. Ja, så. Ja, det er jo litt penger da. Det var ikke sånn at du vurderte å ringe banken og bare, du låner opp på huset liksom. Ja, det var faktisk, men jeg klarte ikke å få det. Det var så vanskelig å få noen kontakt der nede. Det jeg gjorde var at jeg ringte mor og far faktisk, og så spurte jeg, kan dere låne meg 400K til jeg kommer hjem, og få fiksa faktisk det du sier der. Ja. Og så prøvde jeg sånn, broren min hjalp meg litt med litt sånn kronerulling på nettet, på spleis.no, ja, jeg så det. Og så, men faktisk mor og far, de diskuterte da, om faktisk mamma sa til faren min,
Ska vi göra det? Ska vi sända 400k? Han har varit dritfett han. Ja, och de har var så närme men de hade inte lust till att betala för min dödsdom då. Nej, jag ser ju alltså du kan, hvis du ser det från dems vinkel, låt oss säga si att du hade varit en av de 7 som strök med nå förra veckan eller när det var. Ja. Och så hade den betalt 400,000 så hade det som du säger då, det är ju betala för något som kanske egentligen inte du vill, alltså inte du för du vill ju på toppen. Ja. Men hvis dem börjar att värdera risken, jag vet inte vad procenten för att dö är där, men den är ju Ja, den är lite det var jag själv på nätet det var lite forskjellige tal men de säger att 1 av 13 som har varit på toppen då dör. Okej. Okay. Så det är dåligt tal det då. Nej, dåligt. Jag vet att det går med 14 stycken i alla fall eller. Ja, ja. Men du ser ju nu det har varit 10 stycken sist uke. Det är på grund av att det som är faran nu är att det ligger så många lag, det ligger lå 41 lag i basecamp och vänta på att göra toppförsöket. Okej. Okay. Og de må ligge og vente på at det kommer et vindu med at været er bra. Ok, så alle venter på været? Alle venter. Da blir det kø? Da blir det kø, og da finner alle ut, ok, vi går den uka der, setter vi av, det ser jo alle følger med på prognosene, og da går alle. Ja. Så, og da blir det kø i teva, og ja. Det er det som er faren. Jeg så det ene bildet jeg sendte deg med en kø, det så ut som en kø til Tusenfrid på sommer, når sommerferien startet, liksom. Det var, vi snakker tusen, altså sikkert ikke tusen, men det så nesten sånn ut da. Ja, ja. En kø som sikkert var en par kilometer lang opp mot en av toppene der. Ja, det var helt sykt den køen, men det som er bra at jeg, først så hater jeg kø, så det jævla godt å snike. Ja. Jeg kommer til å snike meg på. du er sånn snik som bare plutselig foran folk i køen, uten at de skjønner hvorfor og hvordan. Og så hater jeg å gå i merket løper, så jeg kan finne min egen vei oppe. Så jeg kommer til å komme opp der. Jeg er også litt sånn som på, når jeg ser på sånn Hardangervidda-kart og sånn, så der er rød sti, ja. Vet du hva, vi tar over der, vi. Ja. Og så når jeg står sånn midt imellom to røde stier med myr opp til revva og sånn, og har bare ett skift med meg, da skjønner jeg hvorfor det ikke var rød over. Jeg litt sånn, og jeg sikter bare, faen, der toppen, der Gaustatoppen, da går vi bare rett fram, samme vei støter på. Ja. Ikke sant? Og det, vi også gjorde det, jeg og dama, da vi gikk rett opp et sted du ikke skulle gå rett opp. Når jeg var på vei ned, da skjønte jeg liksom, fy faen, dette har kostet for mye. Ja. Den oppstigingen her, de andre tok en sånn fin bue med masse sånne flate steiner og sånn. Vi bare krabba på alle fire opp og i full ketose faktisk, for det var den sommeren jeg skulle prøve ketose-dietten. Ja, okay. Det er ikke å anbefale egentlig, altså. Nei, jeg husker jeg var på Gaustatoppen, og da skulle jeg faktisk ned. Det er så jævla bratt der, men det er noen steder jævla bratt. Ja. Og da skulle jeg ned til de fiskevannene som er nede på, er det på østsida eller vestsida, eller faen husker jeg ikke, men uansett, der var... gutta på jobben var der nede, da skulle jeg ha raskeste vei ned. Da husker jeg, da gikk jeg på et jævla bratt sted. Ja. Når jeg møtte gamle sånn klatretau på vei nedover, så skjønte jeg at det her et bratt. Ja. jeg skulle faen meg ned uansett. Altså. Ja, det sånn, der kan du slå deg stygt om du tryner, da, fordi steinene er ganske sånn nasty. Hvis du smeller ankeren inn i en av de eller noe sånt, så kan du jo ryke akillesen, liksom. Du kan. Så var det så jævla... Så kan du starte ras også, og så... Og så kom jeg litt ned der, så husker jeg bare sånne kjempesvære steiner som lå, du måtte over de hele tiden, og så var det glatt og regnte. Nei, det var... Når jeg var oppover der, så husker jeg at jeg gikk, og jeg var greit sliten og hadde med litt for mye ting, og litt dårlig kledd og sånt. Plutselig kommer det bare noen folk, kanskje 4 stykker, da, joggende full tempo oppover, og da var vi nesten på toppen, liksom. Ja. Da tenker jeg bare, faen, de har jo løpt helt fra bånd, liksom. Ja. Så jeg tenker sånn, min form, jeg føler jo alltid at jeg er i bra form og sånt, men jeg er jo egentlig ikke det når du ser de gutta som bare løper en topp, liksom. Bare sånn for moros skyld. Ja, apropos det er, jeg har vært med på en konkurranse som heter Norseman. Det er jo, da begynner vi å svømme 3,8 kilometer i Ausbygdi. Ja. Nei, det gjør vi ikke. Hva heter det for noe? Uansett, 3,8 kilometer svømmer vi. Vi sykler 180 kilometer. Og så avslutter vi med et maraton som går opp på Gaustatoppen. Fy faen, det er sykt, eller? Det er sykt, ja. Ja, det tror jeg leste om når du sier det. Ja. Altså, den siste etappen opp på toppen der, du kjenner jo vel sikkert melkesyra greit da. Ja, den er helt syk, for det er bånd av Rjukan. Da har du løpt bortover Tinsjøen, og så til bånd av Rjukan så har du 1600 høydemeter. Ja. Da rett opp, så du kommer på 1800 høydemeter. Så det er men, men der svømmer dere også, er det i Tinsjøen, eller? Nei. Nei, vi svømmer i, hva faen heter det for noe? Det er Eidfjord. Ja, stemmer. Ja, ja. Svømmer i Eidfjord. Men det er greit kald den, eller? Ja, i år så var det faktisk veldig bra temp. Jeg tror det var 15 grader, men normalt sett så er det 8-10 grader.
kommer mye bred, kaldt brevvann. Ja, det det jeg tenker. Jeg har jo hatt litt sånn, ligget på telt rundt omkring, og det et av de vannene jeg har ligget ved. Ja. Og det eneste jeg husker når du skal bade der, bare for å bli litt sånn halvveis regn, liksom, så det jo 9 grader i vann og sånn litt på sommeren, så det liksom, det ikke veldig fristende, liksom. Nei, ja, det galskap den turen. Den konkurransen der galskap, så... Ja. Ja, hvor sliten du etter noe sånt da? Sånn dagen etter, du liksom til å går an og henge med deg da, eller du dritsur og sliten og... Nei, jeg faktisk ikke så gæren, fordi det som bra, Norseman ikke så... Den tøff fordi du blir dødssliten, men du gjør tre ting da. Ja. Du svømmer, det en greie, og så sykler du, så en greie, så løper du. Så du har liksom tre ting... gjør jeg veldig sliten i hele kroppen, men du ikke helt død da. Jeg ganske fin etterpå, faktisk. Ja. Det mye verre å løpe 24 timer i ring. Ja, for det jo det der, det Halloween dere gjør det på? Ja, Bislett, faen hvor det? Ja, det stemmer det der. Ja, for jeg mener det var noe i Sandefjord også en gang, ja, hvor folk bare, men det var vel ikke 24 timer, kanskje? Jo, det var et eller annet nede for veldedighet nede i parken her, ja. Ja, men jeg var ikke med på det da. Nei. Men den som på Bislett, det rundt den der 400 meter banen, liksom? Ja, på innen, du ser de gutta, Usain Bolt og de gutta, når de varmer opp, så ser du ofte de filmer innifra, og da det sånn løpebane som under tribunene. Du trekker den 400 meter sirkelen, trekker du ut da, så da blir det 540 meter, for det blir mye større. Ja. Og det inni på en måte, blir det på en måte en bunkers nesten, så løper du da rundt og rundt, 545 meter. I faen meg 24 timer, altså. Det er sykt, altså. Ja, det er så sykt. Ja, men faen, det jo, hvor lenge sover du på forhånd da? Holder det med en 8 timer, liksom, eller må du... Ja, du må prøve å egentlig sove disse dagene før, da. Sove når du kan, liksom. En god soldat sover når du kan, så du må egentlig sove så mye du kan. Ja. Men det som ofte er problemet, at du sover lite, vet du, for folk stressa, liksom. De gir å tenke på det løpet her, og det normale livet fortsetter jo med barn og jobb, ikke sant? Ja. Så du får ikke den hvilen du trenger. Det er liksom det verste, det blir helt fucka i huet liksom, du får det trøkk i huet da, for kroppen begynner å slå seg etter hvert, og funksjonen i kroppen begynner å slå seg, du ser jo folk der, de spyr, og de driter, og det er helt jævlig, etter jeg var ferdig så bare falt jeg om, og jeg bare lå i en sving der, og ambulansepersonellet måtte bære meg til premieutdelingen. Fy faen. Ja, helt galskap. Ja, hvilken plassering har du tok der da? Jeg tok 4. plass i NM da. Det jo helt sinnssykt da. Men en ting som jeg lurer på da, som sikkert alle sånne mannegrupper folk lurer på, liksom, hva skjer når du må drite? Du må jo det i løpet av 24 timer. Det i hånda, altså ut på siden da, eller hva er greia liksom? Det som bra der, at det så tight da. Så du har 4 dasser faktisk, og så det bare en dør inn. Okay. Og så har du bare en meter til dassen da. Ja, så du bare løper inn og driter og løper ut igjen liksom. Ja, men da går det jo da. Ja, og det er 24 timer, det er ikke så jævla hektisk. Her handler det om å male meter. Så du kan, noen stopper opp og så spiser da, for du må ha i deg mat, fast føde. Og mens noen andre går mens de spiser da. Ja. Og så er det noen, ambisjonsnivået til folk er veldig forskjellig, men de beste, vi stopper aldri. Vi er bevegelse hele tiden, det er det handler om. Det er helt sykt. Får du aldri kramper og sånn når du holder på sånn? Jo, det er det du får da. Du får kramper. Jeg har slitt med låra og knærne, ikke minst. Ja, foran kne, ikke sant? Ja, fordi det er faen meg, det er ikke tatan du løper på. Det er det, men det er bare, det er faen ikke, det er et kusehår som ligger oppe på betong, ikke sant? Det er så jævla vondt for knærne. Jeg altså sliter veldig med krampen. Hvis jeg drar det veldig langt på trening, så bare, og så på kvelden da, senere den kvelden, så bare får jeg sånne hamstringene, bare låser seg akkurat som en hund biter meg, liksom. Ja. Og hvis det unger og sånn rundt, så jeg skriker, og det høres ut som jeg har blitt skutt, liksom. Men det gjør så vondt. Jeg har jo blitt bitet av hunder og sånn før i Oslo, og det er det samme, liksom. Ja. Bare at det skjer hver gang du har trent for hardt, da. Ja. Men det nok noe jeg sliter med av magnesiummangel, eller et eller annet der, da, altså. Ja, det er det er det som er greia, at knærne, det er utrolig viktig, og det jeg merker er at holde seg unna, i hvert fall underlag som hardt, det er utrolig viktig. Løp i terrenget, hold deg unna asfalten, det er en sånn nybegynnerfeil at folk kliner det på asfalten, og da får du problemer med knærne, og du blir skadet. Ja. Og da har du ikke lyst til å trene. Du får ikke lyst til å trene når du får vondt. Nei, den ser jeg. Jeg kjenner jo det selv, bare jeg tar en joggetur. Ja. Altså for det første så kjenner jeg at faen, jeg har blitt for feit for å jogge. Det kjenner jeg hver. Altså enda, jeg er jo ikke feit, men bare med et par og 90 kilo, så kjenner jeg det i knærne når jeg løper på asfalt, for eksempel. Ja. Så jeg ender jo opp med å løpe på siden av asfalten for å ikke få vondt og i leggen og hele pakka.
så, men du løper jo litt mer enn vi, hva vi andre gjør. Får du aldri sånne belastningsskader av vanlig løping, eller? Nei, jeg klarte å holde meg en av de verste tingene, altså. Det tror jeg fordi jeg, nå jeg flink, nå veksler jeg mellom sykkel og løp. Mm. Sykling jo veldig fin restitusjonstrening, da kan du trene når du faktisk har litt vondt, da. Ja. Når jeg har vært med på den jeg var med på I går, 80K, så får jeg vondt I låra og knærne, jeg også. Ja. Men I dag, det er helt sykt å si det, men I dag jeg sto opp, så klarte jeg så vidt å gå på sykkelen, syklet 165 kilometer, og nå etterpå så føler jeg meg mye bedre enn det jeg gjorde før jeg syklet 165 kilometer. Det kan være at du har flushet ut de avfallsstoffene fra muskulaturen din, vet du. Ja. Men jeg så også på Instagramen din, jeg har jo følt med på deg gjennom disse løpene nå I helgen, da så jeg at du var jævla sliten og du skulle hoppe opp en sånn 30 centimeters kant, og det var jo bare på, jeg var redd for at du skulle ikke få det til, liksom. Ja, det er helt jævlig hvor stiv. Rett etterpå, det akkurat som Da bare stivner hele kroppen når du kommer og ser målseilet, legger deg ned, så bare blir beina tømmerstokker. Og da etterpå så får du svaret hvor faktisk bra trent du Ja. Hvor raskere du restituerer, og raskere du kommer tilbake, hvor bedre trent du. Merker du sånn forskjell på, sånn som nå jo snart 40 du også, merker du forskjell fra når du var 29 til nå som du 39 på restitusjonstida di, eller? Ja, jeg har blitt mye flinkere til å gjøre de riktige tingene, så jeg restituerer mye bedre nå. Ja. Men det jeg merker stor forskjell på å komme I gang. Ja. At det jævla mye vanskeligere å komme I gang. Jeg bruker mye mer lengre tid. Jeg ute og løper en tur nå, så kanskje jeg trenger 6-7 kilometer før kroppen faktisk våkner og jeg kommer inn I zonen. Ja. Så, mens før så var det når du var ute av døra omtrent, så var du full pupe, liksom. Ja, før kunne jeg bare klinket det fra første sekund. Det kan ikke mer nå. Hvor mye du tenker på mat og sånn I forhold til restitusjonen din da? Det sånn super... Altså, når du løper sånn som du gjør, med flere løp på en helg og sånt nå, så sier det seg selv at du ikke kan gå på mekkeren og bare spise, liksom. Ja, det som viktig at du får deg nok... Og så, det også mange gjør feil, eller feil, det ikke noe fasitsvar her, men Nei. Det handler om å få I seg nok mat, det sier jo han Ingebrigtsen og han, hva heter han sjefen selv, faren, han sier også at spis nok, for folk spiser for lite. Ja, flere kalorier rett og slett inn da. Ja, for du må ha noe å forbrenne, du må ha energi, så ikke jeg kanskje den flinkeste til å velge alltid helt korrekt etter boka, men jeg får med I hvert fall nok, jeg veldig glad I mat. Ja. Men å få I deg mye salter også, og derfor det veldig mange ultraløpere da, og som spiser en burger. Ja, for å få salt inn. Få salt, for det så jævlig mye salt, det alt det vi spiser, og da får du det I kroppen. Så det ikke helt dumt å kjøre det, men hold deg under pomfri og det greiene, for det gir deg liksom ingenting. Nei. Det salt I pomfri, men, sånn, men det ikke helt feil, bare spis nok, det det som viktig. Ja, For min del, jeg har ikke så mye kardio som det du har. Ja. Jeg ser jo tydelig, hvis jeg ryker på et par burgersmeller en uke, så ser jeg jo tydelig forskjell I speilet fra når jeg ikke har ryket en uke til når jeg ryker en uke. Ja. Men med så mye kardio som det du har, så kan du jo egentlig ikke se forskjell på en burger, på grunn av at du brenner jo sikkert 10-15 000 kalorier allikevel på en dag, ikke sant? Ja, det det som greia. Men jeg må bli flinkere til... Jeg ser bare på de som bedre enn meg I løpet, og hvor tynne de så jeg må faktisk ned I vekt, så jeg må egentlig så må jeg nå spise mindre enn det jeg forbrenner, rett og slett, fordi jeg nødt til å komme meg ned mot 80 kilo, og hvis jeg gjør det, og flink med kostholdet, for jeg slurver litt med kostholdet, men jeg spiser sunt, men jeg veldig glad I en burger og pizza sånn innimellom når det lov. Ja. Men jeg må sulte meg ned til 80, og da blir jeg faen meg farlig, da vinner jeg de... Ja, de som du på fjerde plass på, sånn, det forskjellen da. At du løper rundt med 10-12 kilo mer enn dem, liksom. Det helt klart. De sånn 60-70 kilo, så jeg nå 88. Ja. Så jeg må ned til 80, skal jeg ha sjans. Ja, hvor høy du nå på den vekta, alt jeg på se? 1,93. Ja, ikke sant? Du jo en svær dude til å løpe, da. Du ser jo mange av de som løper langdistans I OL og sånn, de ser ut som de rett ut fra Afrika I verste krisa, liksom. Ja, de jo sånn... Ja, de jo noe helt annet. De jo under 60, de nærmere 50. Ja. 50 kilo, så... Så det derfor vekt har så mye å si. De sier 1 kilo 2-3 sekunder per kilometer. Ja. Altså 10 kilo 21 minutter på et maraton. Det bare kilo
i forhold til at du ikke har trent. Ja, og når du tenker på løp hvor det høydemeter, og jeg så du eller var med å ha et ritt hvor det var tre fjelltopper eller noe sånt nå, ja. I Hoff senere i år. Ja. Og det, når jeg bare ser det, så tenker jeg, ok, hvis man litt for tung der, så blir jo det et heavy greie på knærne og alt mulig da. Ja, ja, det gjør det. Det hvis du skal dra med deg ekstra 10 eller 20 kilo med kroppsvekt opp på de toppene, så blir det noe helt annet. Det ofte sånn små løpere, skiløpere, som veldig gode på det greiene der. Da. Ja, men håndball, trener du noe av det om dagen, eller det helt kapittel som lokket liksom? Ja, jeg faktisk mett med håndball. Altså. Ja. Jeg har hatt jævla mye gøy med håndball, altså, med landslaget og ja. Finne på sykt med moro. Nesten vært mer av banen enn på sånn, med moro. Men, ja, men jeg var, ikke sant, jeg var en profil, og jeg lagde mye underholdning. Både på og utenfor banen. Men når jeg var på banen, så ga jeg alt. Jeg var kjent for det, at jeg kastet meg til hver jævla ball på ja. Morgenøktene. Jeg kjempet som F, og det var derfor jeg var med på landslaget. Fordi han kunne ikke sette meg ut, for jeg var for god, rett og slett. Ja. Det høres litt... Ja, men du hadde for bra arbeidsmoral, jobbet for hardt og gjorde det, de riktige tingene. Da kan du jo ikke kaste noen ut, hvis ikke du har en som bedre enn deg til å stå klar og erstatte deg, da. Det var akkurat det. Men når det var bankett, da var jeg best der også, ikke sant? Ja. Da skulle jeg jo vinne banketten også. Men det jeg merker sånn for meg da, som ikke sånn supersportsinteressert, men jeg ser når det noe som interessant, og ofte da når det en personlighet som litt utenom det vanlige, ja. Så kan jeg fort finne på å sette på en sport som jeg egentlig ikke følger veldig mye med på, som for eksempel håndball da. Ja, ja. Og da føler jeg akkurat nå så det noen år siden det har vært en spennende profil i herrehåndball, ja, altså damehåndball har jo noen. Og det jo kanskje andre årsaker enn at vi følger med på mennene da. Ja. Så som Nora Mørk for eksempel, det sikkert mange som følger med på hun på grunn av hun fin, eller mange synes hun veldig fin, ikke sant? Ja. Og da blir det sånn, sett på håndballen, og det litt mer der på jentene, ikke sant? Og så har de noen personligheter da, ja. Som på en måte litt i media og sånt nå, men så har du på herresiden, så det jævla dødt da. Du hadde jo han før, han som på Brun og Bli-plakaten, var det han heter? Ja, Kristian Kjelling, ja. Ja, han var jo litt sånn en kul type som på en måte var litt utad i media. Ja, ja. Fikk folk til å se på håndball. Du var en av de som fikk folk til å se på håndball, uansett hva det sto om det avisa. Ja. Folk ville jo se, herregud, vi må se Frank spille liksom. Ja. Men det mangler litt, der ikke så mye profiler i herrehåndball nå som drar lasse da. Det ikke det, de har blitt speidegutter, men det som du kan ikke ta dem på noe nå, for nå vinner de faktisk medaljer. Ja. Og det gjorde ikke vi den gangen. Men vi har jo Sandu Sagosen, han jo kjent for å være en jævla god håndballspiller, rett og slett. Ja. Mens vi, når vi spilte, så var vi var jo synssykt, vi var fightere liksom. De gutta jeg spilte med, de hadde tatt med krigen any day, altså. Ja. Vi fightet som SF, men vi hadde også gøy. På utsidabanen da. Men vi var ikke seriøse nok. De gutta her nå superseriøse, ikke sant? Ja. Det er ikke noe tull. De kommer forberedt på landslagssamling. Vi fikk jo tilsendt video som vi skulle se, og sånn og sånn, og lære trekka, og da kunne vi spare noen treninger her. Tror vi så noen video, bare dritig altså. Ja. Vi bare kjørte på, og kom, og det var liksom gutta på tur. Det er kanskje grunnen til at de ikke vant medaljer som de gjør nå. Men det litt sånn utenfra, da, sånn som for eksempel for meg, så det fetere å se gutta på tur. Jeg så heller på Myggen i gamle dager, som var gæren, og alle de gutta der i fotball for eksempel, da, enn å drive og se på disse nye gutta som for seriøse igjen. Ja, det er akkurat det der. Du må bygge profiler, og du må ha noen som litt utenfor boksen. Det skaper blest, det skaper interesse blant folk. Ja. Folk må tørre å være seg selv også, i hvert fall i disse dager, som alt skal være så jævla politisk korrekt, så tør jo faen ikke folk å være seg selv. Nei, det er det, og når du ser sånn som, jeg synes når Per Sandberg for eksempel, han var jo på charterfeber nå, da snakker vi en fiskeriminister som plutselig tar den ruta liksom, men jeg tenker sånn, hvis han noen gang skal inn i politikken igjen, så har jeg mye mer respekt for han nå, for å gjøre sånne weirde ting, som å dra på charterfeber, og gjøre sånne rare TV-programmer og podcaster, som for eksempel vår, enn en sånn kjedelig tørrpinne som kun står på NRK, jeg tenker å gjøre litt sånn outside of the box ting, det gjør at du kanskje får folk på siden av det, da. Vise at det folkelig, rett og slett. Og så innrømme at du gjør feil, og så tørre å si meningen sin. Ja. Det noen ganger så
så det kanskje litt for direkte og litt for at det kan støte noe når man skal tolke setningene og det han sier etterpå, men faen heller, han sier i hvert fall det han mente der og da. Ja. Det står respekt da. Ja, ja, helt klart da. Jeg synes jo sånn som når det gjelder for eksempel Per Sandberg da, så var han jo helt rå i måten han håndterte media på etterpå da. Ja, ja, ja. Du ser jo mange legger seg flate og bare forsvinner etter at media har kjørt over dem. Ja, ja, ja. Og så er det noen som slår tilbake igjen på media og brenner avisen i natt og dag og sånn. Du skjønner, jeg synes det viser litt karakter, jeg da, ja, og litt det. Ryggrad liksom. Det gjør det. Så, men jeg litt sånn nysgjerrig på den der Mount Everest-turen som du hadde nå. Ja. For at, jeg tenker på, du var vel borte, var det en ukes tid du var borte nå? Jeg var borte i, hvor lenge ble det da? Det ble jo nesten 3 uker. 3 uker, ja. Det ble såpass, ja. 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 Men hvordan er du plutselig kom på at du skulle dit liksom? Jeg har jo alltid, ikke sant, vi gjør de mest ekstreme ting, jeg vil pushe grensene, og så hadde jeg synssykt lyst til å, Mount Everest det høyeste fjellet, jeg har ikke lyst til å henge ut på Ormestadvika her i Sandefjord, nei. En sånn en fjellvegg og klatre der, det gir meg ingenting. Nei. Det det høyeste sted, ja. Og hva det første du lærer på skolen? Jo, du lærer at hovedstaden i Norge Oslo, ja. At verdens høyeste fjell Mount Everest. Ja. Ikke sant, og jeg har en datter, hun begynner på skolen nå, neste år. Og neste, når hun skal ha sin første geografitime, så kommer læreren til å si det at hovedstaden i Norge heter Oslo, og at verdens høyeste fjell Mount Everest. Ja. Og da skal datteren min rekke opp hana og si, vet du hva? Pappaen min har vært der. Ja, faen, da er du sjefen i klassen. Han har vært i Oslo, ja. Nei, han har vært Mount fucking Everest. Ja, ja. Ikke sant? Og så bare å si det selv, og tenkte jeg ha det på CV-en da. Ja, ja. Hadde jeg vært der, det er det første som hadde stått på CV-en min hvis jeg hadde søkt jobb, selv om de ikke hadde noen ting med det å gjøre, det hadde stått der, altså. Det helt riktig. Siden 1985 så har det vært 57-ish norske på toppen. Ja. Det er snitt på 1,5 i året. Det er litt gjevt å komme. Ja. Men gjennomsnittsnordmann som er der på toppen, hvem er det liksom? Sånn, hvis du tenker på sånn, er det arbeideren fra gulvet, eller er det vestkantgründeren, eller hvem er det liksom? Det som er med de folkene som har vært der, det har jo Ann Kagge har vært der, du har Cecilie Skog, og resten av folket er litt sånn blanding, men det er folk som er kjent for å være eventyrere, ja. Eller fjellklatrere. Det som jeg skal spille litt på nå, jeg skal bli den første reality-kjendisen som skal stå på toppen av Mount Everest. Det er jo litt fetere å se en ordentlig kar fra gata og fra gulvet liksom gjøre det da. Akkurat det. Enn å se en eller annen sånn, litt sånn kaksete kar med masse spons i ryggen. Og, ja, ja. Og en som har holdt på med det hele livet, ikke sant? Som lever for det. Nå skal jeg skal bare bevise at det er mulig å komme opp. Du har faktisk folk, du hadde Vegard Ulvang. Ja. Jeg vet ikke om faen ikke om han var Mount Everest, det var K2 eller var et eller annet. Han var i hvert fall flydd ned fra 5000 meter, han holdt på å dø okay. På Kilimanjaro. Såpass, ja. Ja. Hvor høyt er det du var nå? Ja, nå er jeg på 5008. Ja, og så. Du ble ikke flydd ned med andre år? Ja, ja. Jeg var jo superform, jeg merket ingenting. Det høres litt sånn, det er derfor jeg var så syndsykt ivrig. Jeg bare, faen, nå har jeg muligheten til å nå toppen. Ja. Pappa, send cash, ikke sant? Så det er ikke sikkert neste år, da. Det er det som er, du vet ikke med høydesyken. Neste år så kan jeg være en annen fase i livet, i forhold til stress, det er mange ting som spiller inn der da. Ja. Og jeg vet ikke hvordan jeg reagerer neste år, i forhold til at jeg hadde det så bra i år, det kan være at jeg blir syk neste år, ja. på 4000 meter, det vet jeg ikke, men jeg har fått gode muligheter, for at de 45.000 dollarene jeg investerer i det greiene her, at de, ikke bare går til helvete, at jeg ryker på 6000 meter, ja. Må reise hjem, siden jeg i hvert fall bevis at jeg klarer 5008. Ja, ja det er jo bare sånn, virker som det gikk veldig greit da. Ja. Men når du begynte med å fly til Nepal, var det sånn? Ja, vi flyttet til hovedstaden i Nepal, Kathmandu, og så var vi et par dager der. Det ligger på cirka 1400 meters høyde, litt avklimatisering der. Jeg er litt kjent med litt folk og fikk litt grann briefing hva vi skulle gjøre. Men vi kjørte egen, de tøffeste gutta, de driter i Sherpa Guide. Vi gikk an å bære det, så vi bærte vår egen skit. Og så fløy vi til Lukla, som er verdens farligste flyplass. Og der lander du i motbakke. Okay. Jeg fant ikke flere par hundre meter, så bare rett inn i fjellveggen. Ja. Og det som var helt sykt er at 2 dager etterpå, da vi hadde gått, da var det flystyrt, da, ikke sant? Fy faen. Ja, det var 3 stykker som døde. Ja, så. Og uka, eller 2-3 uker etter dere kommer hjem, så er det 7-8 stykker som døver på en uke. Ja, det er helt sykt. Og så i det vi drar, så er det jordskjelv.
Så bare ja. Litt flaks så komme helskinnet hjem nesten da. Ja. Jeg var bare 4,2 på Richters skala liksom, og jeg bare okay. Men jeg våkna i hvert fall, hadde ristet som faen. Ja. Ja, for når dere landet da, så var dere i 1400 meter noen dager for å bare starte og liksom bli vant til det og få kroppen vant til det. Ja. Hvor lang tid er det tar før du på første base da? Nei, da, altså, vi var to på tredje dagen. Tredje dagen så var vi på landet vi på 2008, og da begynte vi å gå. Og da gikk vi cirka... Man sier at man ikke skal gå mer enn 500 høydemeter om dagen. Ja. Det sier gå høyt, sov lavt. Så vi gikk cirka 500 høydemeter om dagen, men det varierte. Da, for først så går det litt innover, så går det litt oppover, så går det litt ned faktisk. Så det varierer litt, men vi gikk cirka 8-10 timer hver dag. Så, ja. Og du kan tenke deg at du går så med en halv lunge, da. Eller ikke med en lunge. Ja, på grunn av at det såpass høyt trykk i høyden, at du ikke, og så lite oksygen i lufta, at du bare, du merker det liksom. Ja, du blir sinnssykt fort sliten. Så du blir sånn, du føler noen ganger at du må ta et ekstra pust, fordi ting som du gjør normalt hjemme, får du ikke den reaksjonen på da, at du regner med at du klarer, men så finner du ut at det her, så plutselig så smelter det, det ble for tøft da. Ja, så du går egentlig treigere enn det du kunne gjort med vilje da, egentlig hele veien. Ja, det som var litt bra med meg da, for hun jeg var sammen med, hun var jo ikke så sprek som meg. Nei. Så hun holdt meg litt igjen da, på en måte, for jeg måtte vente. Jeg tok jo bagasjen for hennes tre dager også, fordi hun sleit litt. Men det var kanskje bra for meg da, for ellers hadde jeg gønnet på, og kanskje, for det er feil noen gjør. Ja. De spreke gutta, de bare kliner til, og de går seg tomme og er helt ferdig. Mens hun holdt meg litt igjen, mens hun ble helt utkjørt. Ja. Og hun lå jo der på kvelden og gråt og hadde vondt og fikk høydesjuken, mens jeg var jo superform, ikke sant? Ja. Og var stresset fordi jeg er jævlig fort opp. Ja. Men det tror jeg faktisk var bra for meg, for det gjorde at jeg ikke fikk det da, for da går ikke jeg veldig rolig i forhold til det kapasiteten min. Da. Ja, brøyt hun før deg, eller var det sånn at, at dere holdt følge sammen oppover så høyt? Vi holdt følge faktisk hele tiden, så jeg måtte pushe henne virkelig da, og jeg tror hun hadde ikke kommet til basecampen, hadde ikke vært for meg, men... Nei. Så faen med respekt at hun kom opp dit også. Ja, ja. Hvordan er det du går frem da, sånn som for deg da, som føler deg helt fin, og du merker at noen begynner å slite på 3000 liksom, så er det jo litt sånn, faen, altså man tenker jo tanker inn i huset sitt om at, faen, hva gjør jeg liksom? Ja, ja. Jeg har 3 uker fri fra jobben i år, og det her er det liksom. Ja, ja. Men hadde du liksom en sånn taktikk for å få med videre, eller er det sånn i sport, og du er så vant til det fra håndball og alt, at du bruker de gamle teknikkene for å motivere folk? Ja, jeg er jo kjent for å være veldig direkte da, så jeg sa liksom om det opp i ringa, og så prøvde jeg å komme med god råd også, at liksom drikk mye vann, sånn og sånn, og så hun lider av sånn sterke migrene innimellom, så hun har hatt det helt jævlig, og så hun visste, hun sammenlignet hele tiden med det, så hun visste hele tiden hvor hun lå. Og så ble hun pushet veldig av meg, og så bærte jeg litt for henne, og så ble et bra team, så jeg prøvde å ta litt av lasten hennes, altså, og så pushet henne noe jævlig, så hun kom seg faen meg opp, det skal hun faen meg respekt. Ja, det hørtes heavy ut når du begynner å slite tidlig, og så allikevel kommer du på 5008. Ja, jeg var med faktisk et par kvelder som jeg vurderte at faen, skal vi prøve å ta en lege, liksom, for å se når det var så ille, når hun så lå og gråt seg i søvn. Ja. Da tenkte jeg liksom at faen, kanskje jeg skal ha litt med vinnet. Ja, tenk om det hadde skjedd noe, så hadde det hadde jo ligget litt på deg med en gang da. Ja, det hadde det. Tenk deg aviseoverskriftene da. Du har jo liksom en kar som folk, eller avisene liker å dra på litt når de skriver om allikevel liksom. Ja. Da blir det sånn Frank Løke drepte. Det blir jo nesten der liksom. Ja, Tina er en dame på... Til døden på Mount Everest. Ja, det hadde jo ikke blitt bra. Nei. Du kunne jo ikke komme tilbake neste år da, liksom. Han har gått inn i rekka på skandaler. Ja. Ja, det er ikke tull engang, altså. Men jeg tenker på sånn som, er det dere som står for telten og sånn, når dere overnatter oppover og utstyr dere bruker og sånt nå, eller hvordan er det her da? Ja, opp til base camp så sover vi på sånne lodger. Det er altså nesten, det er ikke hotell liksom. Men, svære telt liksom, eller? Nei, da sover du faktisk på hytter som de har der. Okay. Så får du et rom med hengelås, da, så du får en sånn liten bås som de er iskalle. Ja. Og så er det et liten sånn spisested da, med en svær veom i midten.
som der de brenner faktisk tørket kudritt faktisk, som brukes som brennstoff. Såpass. Ja, men der sitter, kan du sitte og varme deg. Lukter det dritt, eller? Nei, det lukter faktisk ikke dritt. Det hørtes ikke sånn så riktig ut. Men lukta den forsvinner da når du tørker den hele skiten. Ja, ja. Men i hvert fall, du fikk faktisk opp til 5800 meter, eller 5003 som basecamp er på. Ja. Så fikk du, faen var imponert over hvor mye bra mat og på en måte, de stedene vi så var dritbra. Kommer opp i basecamp, så har vi avtalen om å møte et selskap som heter Asian Himalayas. De arrangerer toppturer. Ja. Der er de tre norske, og vi får bo to dager med de. Og det er noe av det sykeste, altså, for da gjør vi ikke en shit. Da er det telt som er tre meter høyt. Ja, vi har jo sovet prosjektor. Vi satt faktisk og sov på Game of Thrones, første episode av sesong 8. Ja, satt vi og sov på der, ikke sant? Og, jævla magisk, da. Ja, det var helt rått, altså. Og så ble vi servert, da. Det var helstremsuppe, det var tre retters. Det var helt fantastisk. De rødda og gjorde alt. De skjerpene, de var helt synssykt service-minded. Og grunnen til at du betaler $45,000 er faktisk... Du betaler for at du skal ha det jævla bra, og alt skal være tilrettelagt, og det er det faktisk. Altså. Så kom det en kar inn, han får ta briefa oss litt, hva skjer, i morgen skal vi trene på det og det. Han har vært på Mount Everest 8 ganger. Sykt. Ja, og så han var liksom sjefen da, og nei, det var helt rått, og vi fikk vært vårt eget telt da, som vi kunne stå i og sove i, og nei, det var helt fantastisk. Og det bare tenkte jeg, det selskapet der, det skal jeg bruke neste år også. Ja. Uansett om det koster 10 eller 15 000 dollar mer enn kanskje et annet selskap som ikke er så... Ja, for hvis du skulle slått opp eget telt etter å ha gått 8-10 timer hver dag, og det hadde jo bare blitt surr og iskald på hendene, så det er bedre å eller sette det bort og så konsentrere seg om å komme på toppen enn å drive og surre med alt annet. Da. Ja, det er det de skjerpene gjør. De bærer, selv om vi bærte alt opp på basecamp, men skal du videre... så er det jo de som bærer de oksygenflaskene dine. Ja. De bærer alt opp på forhånd, så alt ligger klart og setter opp telt på alle campene. Det er fire camper før du gjør toppforsøket. Sykt. Det betyr jo at førstemann opp der, hvis du tenker på i hele historien til Mount Everest, da, han har jo vært der på egen maskin, eller det teamet. Tenk deg det. Ja, det er det som er sykt. Det blir på en måte enklere å gå på toppen, hvis du kan si det sånn. Ja, til slutt så er det sikkert sånn heis og sånn her på Gaustatoppen, hvor du kjører inn i fjellet opp og... Ja, det er en gondol opp. Ja, du vinker ned til familien. Og, ja, men det blir... Men fare, det som er faren der nå er egentlig... Du ser jo at det er mange som dør nå, og faren er egentlig... Det er høydesjuken, og så er det ras. Du kan ligge i det jævla teltet, så kan du bare... Hele det skiten forsvinner. Det var ett år som 16 søkker, 16 skjerper faktisk. Fy faen. Så det røyk da, og da, det var på grunn av jordskjelv. Ja, og da bare raste det snø over dem. Ja, fordi det er et sted rett etter basecampen til camp 1, som er det farligste stedet. Det er veldig mye is, Kumbo Icefalls heter det, og veldig mye sprekker. Der legger de steger. Ja, det har jeg sett på sånn dokumentar faktisk. Ja, og så går de steger opp og ned, og der, akkurat der er så mye bevegelser i isen. Derfor går det ofte om natta når det er kaldt, ikke sola står og varmer. Ja. Men der skjerpene de går opp, og du kan se de løper tilbake, fordi du vil være minst mulig tid i det området der. Ja, fy faen. Og så ligger du på kvelden, så ligger du og hører, når vi lå der, lå vi hørte rasa, da var det bevegelser i isen, og ras i Kumbo Icefalls. Ja, jeg har jo sett noen av de dokumentarene hvor gutta går opp og sånt, og da ser du liksom mot toppen, da, så er det bare det ene like etter det andre. Ja. Det må jo sikkert være 100 like der totalt, hvis ikke det er enda flere. Men er det sånn, så du noe like og sånn på vei opp du, eller var det ikke høyt nok der du var? Nei, der vi var, så vi ikke noe like. Men det som kan være da, at det er veldig mye snø som smelter her nå. Ok. Så rundt der vi var kan det jo faktisk ligge lik, men de kommer, flere og flere kommer faktisk til syne nå, på grunn av at det har vært så mye ismelting. Og så er det sikkert at på 5008 da, så er skjerpene i form nok til å kanskje frakte lika ned. Ja. Men hvis du kommer på 6, 7 og 8000 meter, så er det for risikabelt å plukke en kar ned, hvis ikke du har fått et oppdrag om å få ned. Da. Jeg vet at det er oppdrag om å få enkelte ned som er der oppe. Ja. Men igjen så er det mange som ikke har råd til å få folkene sine hjem, og det er jo fullt forståelig da. Akkurat. Jeg synes jeg leste en artikkel om det, en eller annen avis, jeg tror du sa det kostet 500 000 å få ned, frakte et lik ned. Ja. Så derfor blir det liggende, derfor er det
over 6000 meter så det jo faen meg en søppelding der. De alt kaster jo fra seg alt. Ja, for det for mye ressurser som kreves for å få det ned da. Ja, men nå har de begynt med en sånn ekstra skatt der nede, så du må betale alle selskapene som skal opp, de må betale $4,000 til myndigheten der nede, som et depositum. Og når jeg har vært på Everest på en topptur, så må de, kravet at de må ta med 8 kilo mer tilbake enn det de tok opp. Oi, altså du skal ha med deg på, det søppel fra andre du skal ha med deg ned da? Ja, så du skal hjelpe til å rydde litt liksom? Ja, og da alle med og bidrar, og da får du tilbake $4,000. Ja, men egentlig det smart da. Veldig smart, i tillegg til at de har egne sånne ryddeaksjoner som de holder på der. Altså. Ja. Så det på en måte en bra greie for å rydde fjellet, for det er søppeldingen. Du tråkker det søppel, og du tråkker det lik. Ja. Nesten altså. Ja. Fan, så jævlig greier egentlig det med lika, men jeg tenker på sånn, hvis du først har vært der og fucka opp, og du dæver der oppe da, så er det jo en grei grav da. Det er akkurat det. Men, skal jeg være død? Skal jeg faen meg ligge på en måte? Eller, ja, så tenkte jeg, hvis du, noen har sagt til deg nå at ja, hvor vil du bli hvis de skal strø aska di et sted da? Ja, ja. Altså Mount Everest er jo helt klart på lista, om ikke annet, hvis du skjønner hva jeg mener, så om du blir liggende der. Det er litt kjipt å bli liggende midt i stia liksom, og alle tråkker på trynet ditt og sånn, men, men det er greit ellers liksom. Det er eneste gang de har muligheten til å gjøre det, så er det greit. Men det faktisk er litt morsomt, det er faktisk folk spør meg nå, Frank, skal du kjøre Boraten på Mount Everest? Skal du kjøre verdenspressen nå liksom? Hvis jeg gjør det, så havner jeg på forsiden av The Times. Ja. Og så har vi i tillegg dratt den litt lengre og sier, ok, hvis jeg gjør det da, så tar deg 10 minutter å ta på en sko, det er det som er greia. Du orker ikke dere energi til å gjøre det. Nei. Men hvis jeg klarer å gjøre det, og gjør det for hjelp og skjerp på den, og bare si da jeg hadde falt da, så faller jeg, og så blir jeg liggende på Mount Everest i Borat, og så kommer jeg under isen og greier sånn, og så sier da om 10 000 år da, så har verden utviklet seg litt, og så finner de da på Mount Everest, så finner de en sånn moskusokse inni isen, så finner de da en mann i Borat. Ja, og da skriver jeg om verdenshistorien, fordi det vil si for 10 000 år siden, så var det ikke snø på Mount Everest, for han kan ikke være til Borat på Mount Everest. Nei, det er jo helt jævla sjukt, du ødelegger hele historien til barna som kommer i fremtiden. Nei, men jeg tenker på, det må jo være mange praktiske måter å løse dem på for å komme opp i Boraten da. For å kle av seg alt og kle på seg Boraten, det sier jo seg selv at det er uaktuelt når det er såpass kaldt. Men det må jo gå an å på en måte ha den under, men jeg tenker at det er selvfølgelig dumt på grunn av gnagesår og sånn. Ja. Men du ser jo damer, de har jo sånne bodder, så de har noen sånne knapper i skrittet. Ja. Sånn at du kan liksom, når du skal ta den av deg, så tar du den over huet på en måte, og når du skal ta den på deg, så tar du den over huet. Ja, ja. Men når du skal sette den på, så er det noen knapper nede ved skrittet. Ja. Det, noe sånt nå må jo gå an å få noen til å sy om den boraten, sånn at det er en knapp nede ved pungen som du bare smekker på, og så er den, sånn at du har den på deg, men ikke i crutchen liksom, for da får du jo gnagsår, så du vil jo ikke avbryte Mount Everest på grunn av skrukkeplager liksom. det er faktisk en god idé, det var faktisk du må få sydd en sånn sydde. Men vet du hva som er morsomt når vi snakker om det? Vet du hvem som har sydd Boraten? Hun er faktisk nesten naboen din. Hun bor rett der borte, som har sydd Boraten. Seriøst? Ja. Faen er magisk, da. Ja, det er helt magisk. Det er ikke sånn dame som syr sånne bikini-fitness-outfits og sånne? Nei. Nei, det er ikke det. Hun driver med, jeg vil ikke si navnet hennes, men jeg hadde tenkt å tagge henne i innleggen. Jeg er glad for at jeg ikke gjorde det, altså. Ja. Men hun har sydd alle antrekka, og hun bor et steinkast herfra i Sandefjord. Såpass, det her skjer rett og slett. Det skjer så sinnssykt mye her på Frydenlund i Sandefjord, altså. Vi kaller det Frydenlund Vin og Camping, men jeg må bytte om det navnet, for det er litt for feminint for meg, sånn sett, altså. Men det bor mange gjerninger og mange barskinger i Sandefjord, har finnet, altså. Det er, for meg, det er en by for tøffinger, altså. Ja, det skal jeg love deg. Ja. Du ser jo liksom gjennomsnittet av menn og damer der har jo jævlig bein i nesa og ryggrad og hele pakka. Det er akkurat det. Vi har veldig god selvtillit, og så leverer vi leverer varene. Ja, jeg må si det. Når du ser på alle sporter, musikksjangere, alt mulig, så finnes det Sandefjord-mennesker liksom. Ja, det gjør det. Det er faktisk verdens navle, vil jeg nesten si. Altså. Det er mye bra folk fra Sandefjord. Ja, jeg må si, jeg er jo egentlig fra Oslo, men nå har jeg bodd i Sandefjord i en
15 år eller noe sånt nå. Ja. Jeg føler meg nå som nesten innfødt, for ja. Å si det sånn, ja. Men jeg jo med å trekke opp skalaen på crazy nesten i hvert fall, om ikke ja. Annet. Jeg har jo gjort mye rart, da. Det jo ikke bare mannegruppa jeg har drivet med. Jeg, jeg har jo drivet med musikk, og jeg har drivet med kampsport, jeg har egentlig drivet med alt jeg har hatt lyst til å drive med. Ja. Og når jeg ser på deg, så har du egentlig drivet med alt du har lyst til å drive med, du også. Ja, akkurat det. Det vel ingenting du har tenkt at, nei, vet du hva, det gidder jeg ikke. Nei. For meg så det utrolig viktig at du har det gøy. Faen eller du lever en gang, og så prøv deg på en ting, ikke sant? Lag musikk også, ikke sant? Bare, nå jeg snart streamet til Action Frank, jeg snart streamet til gull, ikke sant? Hvem faen hadde trodd at jeg skulle få gullplata, liksom? Ja, det er jo helt faen, sinnssykt. Jeg strøyker på blokkfløyta, ikke sant? Jeg er nærheten å spille blokkfløyta, ja. Ja, du har ikke tenkt å gi et blokkfløyta-album noen gang? Kanskje det også, hvis ja, det. Ja, eller spilt beatsa med blokkfløyta tilbake det. Alt går jo i disse dager, altså. Ja, ja det er jo, men du, hva er det du sa for noe? Det ble, hvor mange streams er det du fikk på den plata, ja? Eller den singeren din? Har du noe tall på det? Nå har vi over 2,5 millioner nå på Action Frank, da, på, ja. På Spotify og pluss noe annet skit. Fy faen. Faen. Ja. Og vi må ha 3 mil da, for å få gullplata, liksom. Faen, det er nesten gullplata, da. Ja, det blir lukt der, ja. Men jeg tror hvis vi holder gjennomsnittet nå, hvis det holder det er nå ut året, så er det gullplata. Så er det, lukter det gull, altså. Det er, jeg tenkte å ha den på veggen, da. Ja, fy faen, den skal på peisilla, altså. Ja, ja. Dere som hører på nå, dere som ikke har hørt låtene til Frank, gå inn på Spotify med en gang, det er Action Frank. Yes. Og det er, hvor mange låter er det? Det er 2 nå, eller? Det er 2, ja, men det jeg skal ikke fortelle hvor mange russegrupper og russebusser som kontaktet meg i fjor, altså, og begynte å gjøre det nå igjen. Det er helt galt at folk som vil lage russelåter, altså. Ja, der er det mye penger, altså. Ja, jeg vet det er mye penger, ja. Vi vurderer kanskje å gjøre, vi har tenkt på en sommerlåt, ja. Men vi vurderer kanskje en russelåt, da, med litt annen variant, og Tix og de gutta der, de skal jo lage sanger som koster skjorta. Vi har ikke tenkt å legge oss så høyt, men kanskje vi lager en som er jævla kvalitet. Som er universal for flere, ikke sant? Ja, ja. Så vi får se hva vi gjør for noe, da. Men vi har flinke gutter på gang, altså. Så har jeg han Henning Hol også, han produsenten til Plumbo, han kommer også fra Sandefjord, ikke sant? Det er mange bare toppfolk, ja. Han er, ja. Ja, faen, hvem flere er vi har fra Sandefjord? Det er mange næringsliv også, som er ganske store fra Sandefjord. Ja, vi har liksom, hva har vi? Komplett også, ikke sant? Ja, komplett.no som er. Styrer jeg jo nettehandel. Kanskje Nordens største nettbutikk. Ja. Det må jo være det. Vi mangler et bra fotball, da. Det er ikke noe skritt av. Det var nesten at det begynte å hjelpe et år, hvor det var oppi, begynte å krige litt, men så, det var ikke så lenge det holdt, da. Nei, det var ikke det. Det var ikke det. Men får håpe de også kommer seg litt opp i ringa etter hvert, så hadde vært morsomt med et bra fotballag i byen. Begynner jo å få noen bra kampsport utover også, da. Vi har jo sånn som Quinten De Vrugt, som gjør det ganske bra om dagen, fra Larvik Kampsport, og vi har jo hatt mange bra gjennom tidene fra Vestfold. Simeon Thoresen var jo første nordmann i UFC som vant en kamp, han er fra Sandefjord. Ja. Så egentlig mye bra folk der også. Ja, det er mye bra fightere fra Sandefjord. Ja. Du har jo gått boksekamp du også, mot Hadi Isror. Ja, det var, jeg skjønte da hvorfor jeg går inn i ringen på fight, da. Fikk jeg det kicket som jeg kan tenke meg at dere får, da. Ja, det er sjukt. Det er så rar feeling det der, for at også et par dager i forveien og sånn, så er man alltid litt nervøs og sånn. Ja. Men akkurat når det er liksom 20 minutter igjen, 10 minutter igjen, så er bare bryteren slått om, da, hvor du føler at det er ikke deg engang som går inn, det er noen andre som går inn, men du er der. Det er en jævla sjuk følelse, altså. Ja, det fikk jeg. Jeg fikk den følelsen ordentlig, da, liksom, det trigget, da skjønte jeg, faen, liksom, fighting, det er liksom noe jeg kunne gjort i mitt neste liv, da. Ja, jeg tenker sånn også, i forhold til det du har gjort med langdistansesport og sånn, det konverterer jo veldig bra til kampsport, da. Ja. Altså, mange tror jo da at hvis du løfter vekter og sånn, så blir det god til å slåss. Ja. Jeg som har drivet med det her nå i 15 år eller noe sånt, nå, jeg vet jo det at de som på en måte har
kondissport i bakhånd. Ja. De stiller mye sterkere enn de som har styrkesport. Da. Ja, ja. For har du styrkesport, så varer du 30 sekunder. Ja, du orker så lite. Ja, det en takedown, så er du ferdig. Liksom. Ja, ja, ja. Så for meg også, og min kampsportkarriere, så har jeg ødelagt mye for meg selv ved å løfte masse vekter. Da. Ja, ja. For det gjør jo at du får større muskulatur, som igjen krever oksygen, og det ja. Vil, du vil ikke at musklerne dine skal ta det oksygenet fra deg. For ja, ja. At i runde 2 og 3, så får du bank. Så ja, ja. Been there. Men det jeg merket da, det var liksom, jeg har jo gjerne bra kondisjon, men det, ok, det skal sies at jeg hadde et duatlon før jeg gikk inn i ringen med Hadi, og han var ikke med på det, duatlonet, han safe han. Men uansett da, fy faen, jeg tror første runden var 2 minutter, ja. Og jeg var jo så spent, ikke sant, jeg spent hele kroppen, ja. Så jeg måtte bare få ut den tannbørsten her så fort som mulig, jeg holdt på å dæve etter 2 minutter, ja. Jeg fikk jo faen ikke puste, det er sikkert sånn som det er håndball. Du må finne ut når du kan hvile. Ja. Du må hvile på det rette stedet. Ja, akkurat det. Og de som på en måte er veldig gode boksere, da, som for eksempel Hadi er, han strammer jo nesten ikke kroppen når han slår et slag. Nei. Altså, den er helt løs. Det eneste lille millisekundet han strammer knyttneven er akkurat når han treffer. Ja. Ellers er hånda nesten åpen før han, altså når han slår et slag. Så hvis vi, altså ikke vi da, men de som ikke kan slåss, skal slå et slag, så knytter du neven før nesten du slår slaget, og så ja. Slår du slaget. Da er jo hele kroppen din spent allerede der. Ikke masse energi. Ja. Ja, mens det de gutta som virkelig kan bokse, som Floyd Mayweather og sånn, de, eller de knytter neven helt på slutten av slaget, et litt millisekund, og det er når han treffer deg på haka. Da. Ja. Og resten, så, de sier jo at throw punches er jo det de sier i boksing. Ja. Så du skal på en måte kaste slaget, og ikke slå det vanligvis, og dytter vi et slag, ikke sant? Ja, okay, så, ja. Mens du skal på en måte bare bruke beina, og så kommer armen etterpå, litt sånn når du kaster en stein, eller kaster en håndball. Ja. Hvis du er spent gjennom hele kastet, så blir ikke det like hardt som hvis du på en måte kaster på en måte. Ja. Så der, men likevel så regner jeg med at det blir relativt hardt når du trøkker til med den håndballarmen der. Da. Ja, du kaster liksom hele kroppen, og så har du siste lille med ja. Håndledd. Da. Det er akkurat det er på et slag, og du begynner fra beina, og ja. Så roterer du midjen din, og så kommer armen på helt på slutten som en sånn snert. Da. Ja. Men jeg ser jo det når håndballspillere kaster, så tenker jeg alltid at fy faen, tenk om man hadde tatt et år med den håndballspilleren og jobbet med kampsport. Ja. Hadde jo nok av folk altså bevisstløse og døde nesten, liksom. Ja. Det er sikkert mange bra talenter i håndballverden til boksing. Ja, sånn. Jeg har fortsatt ikke sett noen som har konvertert sånn ordentlig fra håndball til kampsport. Ja. Men det, håndball er vel, jeg vet ikke hvor stort det er i, sånn rent internasjonalt. Ja. Sånn, altså det er veldig stort i Norge og i Europa, men er det stort i USA, liksom? Nei, i stad så er det ikke det. Altså, det er ikke... Vi vet hva håndball er. Ja. Det er ikke mer enn det, altså. Nei. Men det er så mye andre sporter, ikke sant? Og det er, ikke der penger ligger. Nei. Og det er sånn, jeg tror det er sånn, først basketball, amerikansk fotball, og så er det ishockey, og så er det er ganske mange i den rekka før ja. Man på en måte, ja. Hvis ikke man er god i noe, i USA så begynner man kanskje med håndball, ikke sant? Ja. Altså der kan man kanskje hevde seg for nivået er dårlig. Ja. Du ser jo nå også på MMA, så kommer jo folk fra alle mulige sporter, for ja. Alle skal liksom prøve seg i MMA. Ja. Og det er jævlig kult å se, men det er noen ganger jeg tenker at skal du også inn der og melke det? Så tenker jeg om enkelte store personligheter. Ja. For eksempel fra amerikansk fotball så begynner det å komme noen, fra wrestling, Brock Lesnar for eksempel. Ja, ja. Nå skal det jo sies at Brock Lesnar har jo sånn brytebakgrunn fra veldig høyt nivå, så han gjorde det jo veldig bra, men det er liksom mange sånn som kommer inn for å melke kua da. Ja, ja. Man blir litt irritert når man har holdt på i så mange år selv, og så kommer det noen sånne ferskinger inn og skal melke den kua, men det er likevel fett, for det drar jo inn interesse og sponsorer. Ja, interesse, sponsorer, TV med på kjøpet. Ja. Men hva er planene dine er fremover? Sånn, du har jo sikkert en hel haug av løp, regner jeg med. Ja, den sommeren her blir ekstrem hard. Det er løp nesten hver eneste helg. Vi har meldt oss opp på nesten hver eneste helg nå, frem til slutten av september. Men det blir å vurdere noen da, i forhold til å lytte litt til kroppen. Ja. Blitt litt flinkere til det. Så hvis jeg er helt kjørt og sliten en uke, for du kommer til å være uker som man er litt nede. Ja. Og da kommer jeg til å plukke bort ting da. Men det går jo alt fra
svømme Horten Moss. Det er sjukt bare det da. 11 kilometer open water liksom. Ja. Sist gang så havnet jeg mellom basteferiene. Og race director, altså sjefen for løpet, han fikk jo stress av de gamle kapteinene der. De ble dritforbanna, for det lå en tulling der midt mellom båtene. Den svinge utenom, for jeg hadde drifta, jeg svømte for sakte. Så går det til Swedeman, som på en måte, det en svensk Norseman som et hovedmål. Ja. Det gleder jeg meg til. Der skal jeg virkelig slå fra meg. Og det det jeg liksom trener til nå. Og så har du NN som i Lofoten, så får vi se om vi kommer oss opp dit. Litt med logistikk, og det så jævlig langt, liksom, og mange dager. Men når du har så mye løp, trener du masse på hverdager da, eller hvordan det du gjør da? Det høres ut som veldig mye slitage på kroppen da. Ja, jeg prøver nå, når jeg har fått inn, nå det så fint vær da, prøver jeg å sykle til jobben, ikke sant? Så da får jeg 3 mil på morgenen der før jeg begynner å jobbe. Og så jobber jeg, og etter det så sykler jeg der hjem, og så prøver jeg for å løpe meg en bra tur da, så da får jeg i hvert fall slått ihjel sykkel og løp, ganske greit. Så egentlig, sånn basically da, på en vanlig hverdag, så må du ikke på død og liv ha inn en ekstra økt etter jobben, når du har på en måte syklet frem og tilbake. Du kan kline til på vei hjem, og så få litt ut av det liksom. Ja, jeg kan det, men jeg må ha, det holder ikke bare å sykle, jeg løper alltid, hver dag uansett. Det er noen unntak i forhold til hvis jeg helt nede etter et løp. Ja. Men utgangspunktet så trener jeg løp hver eneste da, og så sykling varierer i forhold til litt med vær, og om det restitusjon, sitter jeg hjemme på en sånn spinningsykkel, eller så jeg ute og sykler. Nå det veldig mye sykling, og nå skal vi faktisk ut og begynne å svømme litt. Ja, faen sjukt egentlig. Det er nesten rart at kroppen takler det, liksom. Det blir helt, for meg så er det sånn at når jeg kjører for hardt en uke, så føler jeg meg depp. Men jeg har vel ikke det grunnlaget som du har på den samme måten. Nei, jeg merker det. Du må liksom komme over kneika. Du må trene for å takle treninga. Det er jo sånn det er. Ja. Fordi jeg var jo håndballspiller, veide 115 kilo, ikke sant? Da var jeg ferdig etter 5 kilometer jeg også. Ja. Helt stiv og helt støl. Ja. Men langsomt da. Altså, du sier at du skal bruke 10 000 treningstimer da, for å bli god i en sport. Ja. Så hvis jeg har konvertert, for å si det sånn, da, den 10 000 treningstimer, det jo da 10 år, hvis du da trener ganske profesjonelt, da, 3-ish timer om dagen. Ja. Så nå har jeg holdt på i cirka 3 år, da. Men jeg har ikke vært sånn super, jeg seriøs, men jeg har vært enda mer seriøs. For meg så det viktig at det gøy, i tillegg til å drive med alt annet, da. Jeg ikke helt exakt, spesialisert meg på noe, så kunne jeg blitt enda bedre. Ja. Hvis jeg hadde valgt ut, ok, ultraløp skal jeg bli best på, så hadde jeg bare tenkt ultraløp hver eneste dag, 24 timers løp. Jeg liker å ha det gøy, jeg skal være med på alt mulig rart, jeg skal på toppen av Mount Everest. Det er viktig å ha det gøy. Du har liksom bredde i hva du driver med. Akkurat det. Jeg mener selv at jeg er allsidigheten min, da, av alt mulig, og at jeg skal få matche meg da, i forhold til alt, hvis du hadde tatt 20 forskjellige idretter, og så hadde det vært... og så fått poeng i forhold til hvor du havna da, og så lagt sammen de, hvem totalt, skjønner du hva jeg mener? Så jeg liker å være med på mye rart da, ikke sant? Og så blir det veldig allsidig av det. Det er kjedelig å bare sykle også, ikke sant? Det drittkjedelig. Ja. Men hvis du gjør masse rart, så det jævla gøy. Men er det ikke sånn TV-program som heter sånn Mesternes Mester eller noe sånt, hvor de har masse forskjellige sånne... Ja. Du har ikke vært der enda. Ja, det er et av de jeg ikke har vært på. Der tror jeg du hadde gjort det bra, altså. Ja, jeg tror jeg hadde gjort det veldig bra der. Eneste abre der, at det jeg får så vondt i skuldra, bare se på noen av de øvelsene. Det er litt sånn, litt statiske hengeøvelser, og litt med armene. Jeg har en litt vond skulder, men jeg tror jeg skulle hente av bøtta i det programmet der. Ja, altså hvis du trener spesifikk, for eksempel den hengeøvelsen, det jo noe du kan trene deg veldig opp til da. Ja, det er det. Sånn som de fleste tingene nå, du får vel beskjed sikkert 2 måneder i forveien om sånn cirka hva du skal gjøre, hvis ikke så må du i hvert fall se sesongen før da. Ja, ja. Men det er mye sånn der teamwork-greier også da. Ja, det er det. Det er litt sånn, litt teamwork, og så er det faktisk du må bruke huet på mange av de, og det er jo...
Folk vet at jeg en av de skarpeste knivene I skuffen, så det hadde, hadde passet meg jævla bra. Men du jo ingeniør og sånn, så du jo skarpere enn hva kanskje folk tenker. Da. Når de ser deg I bordattrakta, så tenker de, han ikke smart, ikke sant? Det sånn folk bare Men når du begynner å se litt bak hvem som skjuler seg bak Frank Løke, så jo en, altså, du har jo en ganske oppegående jobb og... Du skjønner hva jeg mener? Ja, det så folk sier at jeg med I Mensa, så det bare, hva faen du med I Mensa? Og det jeg fant ut nå, det var litt moro med Mensa faktisk, jeg fant ut nå at nå det, nå får vi, ned på James Clark her I Sandefjord, så får vi faktisk VIP-priser med å vise Mensa-kortet. Ja, altså, det visste jeg ikke før nå. Så du skal ha med deg det neste gang? Nå skal jeg skal ha med den på byen, liksom. Ja. Og bare, hello, gutta, jeg skal ha VIP-priser. Altså, da kjøper jeg til alle bad boys som skal jeg spondere på den. Ja, faen, det høres ut som jeg må være med deg. Ta med hele mannegruppa. Jeg jævla spent på hva VIP-priser. Ja. Det veldig spent på. Det sikkert ikke så jævla mye, tror du det? Jeg vet da faen. Nei, jeg vet ikke. Vi finner ut av det neste gang. Ja, ja det, jeg må prøve å ta den Mensa-testen. Jeg kommer til å bli så jævla skuffet, for da blir det sånn 70 IQ på Eriksen, liksom. Neste gang de kommer til Sandefjord, skal du faen meg møte opp. Ja. Vi var på Parkhotell, kostet 500 bucks. Ja. Da stiller du, ta 20 minutter. Ja, ja, det skal jeg faen meg gjøre. Jeg kommer til å trene på forhånd da. Ja, ja det lov. For at du kjører masse IQ-tester på nettet, så vet du sånn cirka hva du får. Ja, ja. Så ikke du blir helt sånn, hæ? Blir overrasket. Ja, du kommer til å bli overrasket for alle som tar på nettet. Da bare, ja, for faen, jeg fikk jo over 131 som grensa. Eller 330 eller hva for noe. Så den på nettet litt sånn, da sitter du hjemme, det 45 spørsmål, du har 35 minutter ish, eller hva faen. Når du møter opp på møtelokalet, så 20 min, du får ikke ha noe klokke, som du vet hvor lenge du har igjen. Ja. Og så lurer jeg på om det var 45 spørsmål der da. Tror du var det? Ja. Det var jævla kjapt. Jeg husker det var sånn 25 sekunder per spørsmål. Du må ta den med en gang da. Er det på data eller på papir? Eller? Papir, ja. Ja, så du kan rushe gjennom, og så kan du gå tilbake og dobbeltsjekke hvis du vil da. Ja, men du rekker det faen ikke. Ja. Jeg får faktisk to som jeg ikke rakk. Ja. Og da måtte jeg bare... La det ligge. Da så jeg... Nei, jeg, da... Det, Du fikk ikke minus for å svare feil, så det lønner seg å gamble da. Ja, så det bedre å krysse enn å ikke krysse, for at du kan ha flaks liksom. Ja, men jeg så sånn kjapt, og så var jeg bare, ok, så bare utelukket jeg liksom noen kjapt, men jeg rakk ikke da. Men det fordi du ikke har den jævla klokka, så har du kanskje, ja, det kanskje klart da. Men det var jeg faktisk jævla, jeg har misbrukt og brukt det I alle sammenhengene. Det så jævla gøy at jeg klarte å komme inn der. For meg så hadde ikke det vært bra hvis jeg hadde blitt Mensa-medlem, for jeg hadde gnidd det inn overalt. Ja, det akkurat sånn det. Det ikke bra for meg å vinne masse ting. Så jeg veldig sånn, jeg kommer på veldig mye andre plasser I turneringer, av en eller annen merkelig grunn. Der tror jeg det noe mentalt. Jeg har vinn I masse også, da, men jeg veldig mye andre plasser I store turneringer og sånn, og det jo, da det jo mye verre enn å bare tape I starten. Ja, det for det så nærme, da. Men, så du er en... Du en dårlig taper, men du en enda dårligere vinner. Det ja, altså. Jeg det. Altså, det ikke bra for meg å vinne, så jeg finner ut at når jeg vinner en ting, så blir jeg så cocky. Ja. Og jeg vet det selv. Kjenner meg igjen litt der, Så prøver jeg å bruke litt humor for å late som jeg egentlig ikke mener det så mye, men jeg mener jo det. Jeg jo dritstolt av det jeg vinner litt. Så det vi ganske like akkurat der, I hvert fall. Men det viktig å være stolt av hvem man uansett om du gjør det bra eller dårlig, men jeg ikke sikkert vi hadde vært så stolte hvis vi hadde vært noen losers I livet, da. Nei. Det viktig å ha god selvtillit, altså. Det utrolig viktig. Ja. Det faen heller, altså. Også hvis man gjør en bra prestasjon, så må man være stolt av det. Jeg tror alle mennesker ønsker å være stolt av, uansett om det I hverdagen, av jobben, av familien din, av dama di, kona, eller barna dine, eller en prestasjon du har gjort, så tror jeg faen meg alle har lyst til å være stolte, liksom. Ja. Det faen meg en jævla bra følelse. Du begynner jo liksom tidlig I livet med å prøve å gjøre mora og faren din stolt. Ja. Og bare når du, faren din stolt og sånn da, så bare, det var fett, liksom. Mm. Og så senere I livet, så prøver du vel egentlig å gjøre kanskje deg selv litt stolt også. Ja. Men jeg tenker sånn, å være stolt av hvem man det jævla viktig, for hvis du ikke stolt av hvem du selv, så kommer ikke andre til å være det heller, for det smitter, hvis du skjønner hva jeg mener. Det gjør det. Sitter du på et jobbintervju, og du vet at, vet du hva, jeg veldig bra ressurs, så stråler det ut, liksom. Det gjør det. Så hvis du sitter der og tenker at, nei, jeg får hvertfall ikke jobben, da får du den ikke, liksom. Usikkerhet, det sprer seg, det ser alle med en gang, altså. Hvis man en stolt person, og stolt av seg selv, så kommer man langt her I livet, altså. Ja. Hvor det folk kan følge deg sånn videre nå, Frank? Du jo på Instagram. Det Action Frank du heter på Instagram, eller? Action Frank Loke heter Action Frank Loke, ja. Nei, der må du følge med, altså. Der det mye galskap.
Jeg har fått noen innlegg sensurert, alt jeg sier. De har fjernet noen innlegg. Og så, men jeg har det jævla gøy, og det som med meg da, at jeg, hos meg, jeg ikke opptatt av å selge noe, eller å tjene mest mulig penger, og være politisk korrekt. Jeg bare sier tingene som det og så noen ganger så bommer jeg totalt, og, men det i hvert fall akkurat det jeg føler der og da, det legger jeg ut, om det noe sportsgreier, håndball, eller om det noe politisk, eller... Eller om jeg noe jeg stolt av eller kødder med, så gir jeg egentlig faen i alle andre mener ja. Og kjører min egen greie da. Jeg liker jo å følge med på den, og du er jo en av de jeg har på Instagram som har flest ting på Instagram-storyen sin på en dag. Ja. Det er sånn, jeg kan, hvis jeg har en time å slå ihjel, så er jeg sikker på at jeg kommer jo ikke gjennom storyen din en gang på en time, liksom. Så det jeg synes det jævla moro, jeg sitter jo ofte og ser på den, og selv om det løp og alt, så det alltid noen jævla fine kommentarer, eller bilder av gutta står på rekke og pisser, eller det liksom alltid noe som jeg ler av, og jævla artig Instagram-profil. Ja, takk for det. Det som var litt kult da, bare at vi var på Mount Everest der, så var det 14 dager, og så var det nesten 70 000 som følte med, og vi hadde over 10 millioner impressions, 10 millioner hits på det Mount Everest-grenen, så det var jævla fett, det var jævla mange som følte med, og da var det ikke så mye høy på det der meg selv, men det var liksom, folk syntes det var litt gøy da, så det var noe utmorgon. Det er jo alltid gøy å følge med på ting som du vet at du kanskje aldri får mulighet til å gjøre selv. Ja. Så da kan du på en måte leve litt gjennom andre da, og jeg tror mange gjør det gjennom deg, spesielt når jeg snakker om Mount Everest, og egentlig alt annet du gjør, og er jo sånn som de fleste mannene i gata kan egentlig bare drømme om å få til da. Ja. Og mange tenker, ja, vanskelig å få til ved siden av jobben, men når du får det til, så viser det at du har jo unger, du har jo jobb, herregud, det er no excuse egentlig for Ola Nordmann i gata. Altså. Ja, det jeg prøver å vise er litt sånn, ok, når jeg er skilt da, det er godt, det gikk til helvete, det gjør 50% i alle forhold. Ja. Og da åpner det seg på en måte en ny verden på en måte da, ikke sant? For det er litt viktig å bruke for hva det er verdt også, ikke sant? Og det, men jeg vil at andre skal se og så kjenne seg igjen og jeg vet at det er mange som er låst der ute, ikke sant? Som sitter i bare, som jeg kan kalle det da, ikke sant? De kan kanskje leve litt gjennom meg i forhold til det jeg driver med, alt det tull og faenskap. Det er jævlig mange som tenker, for mye tilbakemeldinger av folk, de tenker det samme som meg, de føler humoren, sånn, sånn, men de får ikke mulig tøkk å vise det, ikke sant? Det er forskjell på haters og folk som tør å gjøre hva det vil, heter sånn, de tør aldri gjøre en skit, de er livredde, mens de originale personene, de står jo for det de er, og legger ut og er originale, ikke sant? Jeg tenker det bedre å gjøre en ting noen ganger, og kanskje feile i hva du gjør, og stå for det, enn å ikke prøve i det hele tatt, for da har du feilet i livet, hvis du skjønner det, hvis du ikke tør. Hvis ikke du har gjort feil, så har du faen ikke prøvd hardt nok. Nei, det er bedre å prøve og feile enn å ikke prøve det hele tatt. Da. Det er helt riktig. Men da skal ikke jeg ta så mye mer av tida di, Frank. Nei. For dere som hører på, så må dere også følge mannegruppa på Instagram. Det er alfakrøll mannegruppa. Kan følge meg også, alfakrøll Kai Eriksen, Kai med Y, Eriksen med to S-er og K. Men da tror jeg vi rett og slett skal gønne på med det Ottar-brølet som vi alltid tar. Nå er vi bare to mann her, og du har jo med deg en venninne her i dag også. Ja. Dere skal ut og løpe nå, skal dere det? Vi skal ut og kjøre 15K nå, så vi er ute til Tønsberg Tønne. Sandefjord er det er beste sted i Norge, faktisk. Ja. Fin tur, da. Ja, det blir fint. Vi synner dere den. Ja. Da teller vi bare ned. Du kan være med, faktisk. Jeg skal legge ungen. Snakk meg fint unna der, eller? Ja, det er greit. Ja. Nei, men da gønner vi på 4, 3, 2, 1. Ottar! Ottar, mannegruppa, Ottar, mannegruppa, mannegruppa, Ottar, mannegruppa, Ottar, mannegruppa, Ottar, mannegruppa, mannegruppa, Ottar.